Det er vel fordi at få en liten pause fra hverdagen og slappe av på hytta på fjellet og kose seg med familien. Eller venner. Ja, familie eller venner. Eller sjøen. Det er også mange som drar på hyttene sine ved sjøen. Særlig i Sørlandet og ja, rundt her. For å bade. For å bade og fiske reker med familien og krabber med. Lofoten er også veldig kjent for. Det er mange, veldig mange turister som drar til Lofoten. Ja. Og jeg har et ting til. Frognerparken er også veldig sånn norsk. Ja.